Gruveslam er Norges skam! Gruveslam er Norges skam! Protestene var høylytte da regjeringen i februar i år ga gruveselskapet Nussir driftskonsesjon for å utvinne kopper i Kvalsund i Finnmark. Men utvinningen har også mange tilhengere. For med utvinning av mineraler så følger det arbeidsplasser. Og med arbeidsplasser så følger det sårt tiltrengte skatteinntekter til kommunene. Og så blir spørsmålet som alltid, hvor mye av naturressursene skal vi hente ut? Hvor mye skal vi la ligge urørt? Og hva er egentlig konsekvensene? Dette er Nord-Norge i verden, og mitt navn er Stein Vidar Loftaas. Vi skal snakke med en forsker som har sett nøye på dette temaet, Guttorm Christensen. Vi skal også snakke med daglig leder for gruveselskapet Nussir, Øystein Rushfeldt. Og vi skal snakke med Silje Karine Moutka fra Sametinget. Og Guttorm, du jobber i Akvaplan Niva, og du er spesialist på miljøkonsekvenser av etablering av deponier for gruveavgang i sjø. En grusom lang setning, men du på menneskespråk så har du sett på konsekvensene når man velger å deponere gruveavfall i sjø. Og du var også ansvarlig for den kunnskapsutredningen som faktisk lå til grunn for at Nussir fikk denne konsesjonen. Nå hørte vi protestropene. Gruveslam er Norges skam. Hvorfor protesterer folk mot dette? Ja, det er jo ofte en magefølelse og en naturlig reaksjon. Som man vet, så vil jo gruvedrift kunne føre til negativ påvirkning på natur og miljø, både på land, men også da i sjø, som ved eventuelt et sjødeponi. Og det er jo beslaglegges store arealer, og som skal dekkes da med store mengder med avgangsmasser. Protesterer man på magefølelsen og ikke på reelt kunnskap, er det det du egentlig sier? Altså det å sette seg inn i en stor konsekvensutredning, det er jo ikke så veldig lett. Og det er jo mange tusen sider med dokumentasjon og med grunnlagsundersøkelser og utredninger som er lagt til grunn for denne beslutningen å gi en tillatelse. Det at det er lokalt engasjement er jo veldig, veldig bra, da, for da får man jo inn mange gode synspunkter, og naturlig god engasjement er viktig i sånne typer prosesser. Men hvis vi skal ta et steg tilbake, for Nussir, det handler om kobberutvinning. Og vi vet at Norge har mineraler verdt veldig mye penger liggende i bakken. Men hva er egentlig mineraler for noe? Ja, mineraler, det er mye. Det er jo byggesteiner og grunnlagsmateriale for berggrunn og løsmasser. Det finnes mange definisjoner, eller flere definisjoner på mineraler, og en av de er at det er naturlig forekommende uorganiske partikler med en bestemt kjemisk sammensetning og en vanlig atomstruktur, og det er jo noe som de aller fleste ikke skjønner i det hele tatt hva er. Men per i dag så er det beskrevet over 5000 ulike typer mineraler, og kobber er jo da en av de her, og den finnes da i ulike typer former, og som for eksempel i sulfidavsetninger, i kalkavsetninger, i silikat, og så videre. Er det sånn at den kobbertypen som da kan utvides ifra Finnmark, er det en annen kobbertype, eller er det en enklere å utvinne, en vanskeligere å utvinne, hvis du sammenligner med andre steder i verden der man utvinner kobber? Altså det som er med i Repparfjorden og Ulveryggen, det er at det er en høy andel av kobber i berggrunnen, som gjør at det her vil kunne være en viktig ressurs for å kunne utnytte. Ja. Og så snakker vi om deponier, og alle som noen gang har gravd et hull i bakken for å sette ned et gjerde eller hva det måtte være, de vet at skal du grave et hull, så får du masser som må gjøres noe med. Og i Nussir sitt tilfelle, så ønsker man da å deponere disse massene i havet, nærmere bestemt i Repparfjorden. Når man vurderer hvorvidt man skal deponere på land eller i sjø, hva er det slags faktorer dere tar hensyn til da når dere faller ned på en anbefaling? Altså det her er jo en del av konsekvensutredningen, det å også utrede ulike typer alternativer for deponering. Det kan både være forskjellige lokaliteter i en fjord, som ble gjort i Repparfjorden. Der ble det sett på fire ulike alternativer.
Og i tillegg så blir det også sett på alternativer deponeringsområder på land. I Repparfjord-utredningen så viste det seg at det å deponere i sjø var det som miljømessig det gunstigste, men også det klart mest økonomisk gunstige alternativet. Men nå sier du det miljømessig gunstigste, og da med en gang så tenker jeg at ok, det kanskje ikke supergunstig. Du sier at det gunstigere i sjøen enn på land, men det ikke helt uten skadelige konsekvenser å deponere i sjøen, heller det det? Nei, det helt klart at sjødeponier har en negativ påvirkning, og da spesielt i selve deponiområdet, som et definert område hvor man skal avsette avgangsmassene fra gruven. Der vil det meste av bunndyr bli begravd av avgangsmasser i den perioden hvor gruven aktiv. Og så i tillegg så vil du ha en randsone rundt det her deponiet som også vil kunne bli påvirket. Og det her jo miljømyndighetene som setter krav i forhold til overvåkning i forbindelse med deponering i sjø. Og da må man følge dette overvåkningsprogrammet, og hvis det skjer et eller annet som ikke man har forutsett, så vil man jo kunne innføre tiltak for å begrense eller avbøte skader, eventuelle skader. Og til det praktiske, bare så at både jeg og lytterne våre forstår det. Man graver ut stein fra gruven, fyller den i prammer og kjører på sjøen og tipper den ned. Er det det man gjør, eller? Nei, det ikke så enkelt eller så primitivt. Man tar ut masser fra fjellet, og som går inn i et oppredningsverk, og så går det fra oppredningsverket, og så der blir det malt i finere partikler, og så blir kobberet tatt ut, og så blir det som er igjen, som kalles da avgangsmassene, blir da deponert i sjøområdet langs bunn, så det blir da deponert via store slanger eller, ja, tuber. Ja, så det henføres direkte til bunnen og ikke til de øvre vannmassene. Ja, i gamle dager i Repparfjorden, så i det forrige deponiet, så deponerte man mer i overflata, men nå har jo utviklingen gått videre, og nå deponerer man så nært bunnen som mulig, så man har mest mulig kontroll over avgangsmassen, så ikke de skal komme på avveie. Men finmalte masser, det høres for meg ut som noe som vi har tatt fattig av sjøstrømmen og bare spredt med en gang. Jo, det er finmalte masser, men ofte så kan man tilsette kemikalier som binder de fineste partiklene for å kunne hindre at massene spres uønsket. Kemikalier, det høres i hvert fall skadelig ut. Ja, så man bruker noen kemikalier som kan være skadelige for naturmiljøet, men undersøkelser viser at det er kortsiktig, og i den perioden hvor man har et aktivt deponi, så vil det ikke være noe vesentlig dyreliv uansett i selve deponiet. Så når deponiet og aktiviteten til Nussir opphører, så vil det være lite trolig at det er noe igjen av disse kemikaliene som vil kunne ha negativ påvirkning på biologien. Og det er jo helt vanlig, ikke det, å deponere steinmasser i sjø? Jo, det er vanlig, og det er vanlig med deponier både i sjø og på land, og i forbindelse med tunneldrift og utarbeidelse av tunneller, så skaper det ofte store mengder avgangsmasser som må deponeres, enten i sjø da, eller på land. Så vi har erfaring med det, og er det sånn å forstå at det stort sett så går det fint, eller har vi masse dårlige erfaringer med å deponere ting i havet? Man har både gode og dårlige erfaringer med deponier i sjø, og man lærer jo etter hvert, og det viktige er jo å gjøre en grundig konsekvensutredning, og at miljømyndighetene som da bestemmer om det skal bli tillatelse til at en slik aktivitet skal forekomme, og så er det da viktig at overvåkningsprogrammene er godt designet, sånn at man kan fange opp eventuelle uheldige episoder eller negative konsekvenser, som man ikke har vært klar over på forhånd. Og du har vært med og gjort en av utallige utredninger i dette tilfellet. Hvis jeg spør deg, med det du allerede nå har sagt om overvåkning og målinger og så videre, er det her et miljømessig dårlig prosjekt, eller? Det er jo negative konsekvenser for deler av Repparfjorden, og da spesielt bunnområdene i en periode når gruva er aktiv. Undersøkelser og forskning viser at bunnen
og bunnforholdet etter at gruveaktiviteten opphørt, vil komme relativt fort tilbake med de stedegne dyra da, som lever på bunn. Tenker du at det en bærekraftig måte å drive gruvedrift på? Ja, altså bærekraft jo et populært begrep som brukes i mange sammenhenger, både for å karakterisere både miljømessige, økonomiske og sosiale sider av et prosjekt, men i denne sammenhengen her så vil jo miljømessig bærekraft være at man prøver på best mulig måte å ta ut mineralene for slik at det blir minst mulig påvirkning på naturmiljøet. Og da vil det jo være det å bruke best mulig teknologi i selve driftsfasen, men også det å kunne eventuelt sette i gang tiltak i ettertid for å kunne skynde litt på naturen for at den skal kunne rehabilitere seg så raskt som mulig i ettertid. Og så har vi dette som har med fiske å gjøre, for en av de tyngste bekymringene det kanskje hvordan dette her vil påvirke fiskelivet i fjorden. Repparfjorden er der Repparfjords elva munner ut, og det er en god lakseelv, og det har foregått fiske etter spesielt torsk i mange hundre år i det området der. Og torsken vet jo ikke plutselig at det har kommet noen ting i vannet som ikke er helt bra, og laksen må jo passere deponiet. Vil det her påvirke fisken på noen måte? Nei, ifølge de utredningene som gjort både på torsk og på laks, så vil påvirkningen være minimal. Partiklene vil holde seg i deponiet og ikke spres i de øvre vannlag. I øvre vannlag der svømmer jo laks og anadrom laksefisk som sjørøy og sjørøtt, og de svømmer stort sett i øverste meterne i vannmassene. Laksen jo fort ut av fjorden og fort inn og opp i elva, mens sjørøttene og sjørøya de lever jo i hovedsak i Repparfjorden hele livet, bortsett fra når de oppe i elva for å gyte. Men utredningene viser altså at partiklene ikke skal komme opp i de vannlagene hvor du har aktivitet fra anadrom laksefisk. Akkurat. Når det gjelder torsk, så jo det er jo en del gyteaktivitet i Repparfjorden, og det har alltid vært en gytefjord for torsk, men det gjort flere undersøkelser nå de siste årene, og man kan vel konkludere med at tettheten eller mengden gytefisk i Repparfjorden ikke spesielt høy. Nå det jo sånn at partiklene, hvis de oppfører seg sånn som de ment å gjøre, så vil de da ikke komme i kontakt med torskeegga, som da i vannmassene i vårperioden. Takk skal du ha, Guttorm Kristensen, ifra Akvaplan Niva. Natur og Ungdom jobber mot gruvedriften i Repparfjord fordi den vil ha så store skader for livet i Repparfjorden i tillegg til viktige reinbeiteområder i Kvalsund. Jeg heter Gaute Eiterjord og leder i Natur og Ungdom. I 2019 så mener vi at vi kan ikke lenger hive avfallet vårt i naturen. Vi nødt til å se på det som en ressurs som vi skal bruke. Men i Repparfjord så det helt omvendte som skjer. Der skal 30 millioner tonn med giftig gruveslam dumpes rett ut i en nasjonal laksefjord. Og vi mener at det blir et alt for stort overgrep mot naturen til at vi burde tillate det. Norges geologiske undersøkelser, NGU, har estimert at verdien av de uutnyttede mineralene som finnes i bakken i Nord-Norge er så høy som 1500 milliarder kroner. Og en av de som ønsker å begynne utvinning av disse mineralene er gruveselskapet Nussir. Og vi har med oss daglig leder i Nussir, Øystein Rushfeldt, på telefonen akkurat nå. Og Øystein, hvordan stiller du deg til kritikken som har kommet rundt, spesielt deponeringen, altså rundt den konsesjonen som Nussir nå har fått? I et moderne samfunn, i en global opplyst verden, så vil det alltid være kritikk mot et hvert prosjekt, om det da var et gruveprosjekt, et industriprosjekt eller en utbygging av et kjøpesenter eller om så en garasje, så er det som regel noen som vil protestere på et eller annet. Og gruveprosjekter i større grad enn de fleste andre prosjekter, mye fordi at gruveprosjekter
er arealkrevende og ofte kan bli veldig synlige for de som bor nærmest eller som blir nærmest påvirket. Og så er det jo sånn at det er litt forskjellige typer kritikk. En del av kritikken kan komme fra det som er litt mer sånn profesjonelle, kritiske miljøer. Det kan være miljøorganisasjoner, og i vårt tilfelle i Nord-Norge typisk at samiske interesser er motstandere av gruveprosjekter. Og på den siden, og på andre siden, så har det jo da i det tilfellet at det er kritikk fra lokalsamfunnet og fra de som skal huse et sånt prosjekt. Og det er viktig å skille litt på, fordi noen av de her miljøorganisasjonene vil jo være kritisk til et hvert gruveprosjekt. Det vil alltid være et eller annet som er galt med et gruveprosjekt, og som man da ikke liker å protestere mot. Og det må man bare leve med. Sånn er det blitt i vår tid. Men for oss i hvert fall så er det mye mer kritisk å kunne ha et aksept i et lokalsamfunn, der lokalsamfunnet har tatt stilling til prosjektet og har sagt et tydelig ja til å få prosjekt med fordeler og ulemper. Og den type kritikk som kommer fra de som er nærmest, er nok den som betyr mest og som har betydning for om prosjektene klarer å komme seg fram til tillatelsene eller ikke. Men det er jo slik at man henter ut kobber mange steder i verden. Trenger vi, altså når reaksjonene er såpass massive som de er, trenger vi da å hente ut kobber akkurat i Kvalsund? Ja, nå er det jo viktig å tenke på når du sier massive reaksjoner, så er det altså sånn at lokalsamfunnet som da skal ha prosjektet med, igjen, altså med fordeler og ulemper, har da sagt massivt ja til prosjektet. Da kommunestyret hadde sitt endelige og det viktigste enkeltvedtaket for om Nussir skulle etableres, så sa 100% av kommunestyremedlemmer fra alle politiske partier ja til gruveprosjektet, og mens SV var negative til deponiløsninger som var valgt. Sånn at noen av miljøorganisasjonene som det er veldig synlige i avisen og får mye spalteplass, betyr ikke det samme som at det er en massiv motstand mot prosjektet. Så er det jo det du nevnte her med hvorvidt man trenger gruveprosjekter i Norge eller i Finnmark eller noe sted i verden, så er det jo opplagt for alle at gruveprosjekter må komme i gang i takt med behovet for metaller i verden. Så at når noen har kjøpt et eller annet, en bil eller en PC eller en mobiltelefon eller vaskemaskin, så oppstår det øyeblikkelig i samme sekund et behov for det samme mengden metaller som i det produktet som blir kjøpt. Og de metallene må da komme fra kombinasjonen av resirkulering og fra gruver. Og da, de gruvene må altså oppstå et eller annet sted i verden, og da kan det være selvfølgelig både i Asia, Afrika og Europa, og det kan også være i Norge. Og gruvene kommer i drift der det er avklart med tillatelse, der det er interesse for å investere, og der det tekniske og andre løsningene er på plass. Det er sånn verden fungerer, så man kan ikke si ja takk til alt som du vil handle av dingser og det du vil ha, infrastruktur, og samtidig si nei til gruver i hele verden. Og kritikk, det er det på alle gruver, i alle gruveprosjekter verden rundt. Og det blir jo da selvfølgelig en samlet utfordring for verdenssamfunnet, og da skaffe nok metaller til enhver tid. Hvis du ser på tallenes tale, jeg sa innledningsvis at det ligger mineraler i bakken til en verdi av, anslått verdi av 1500 milliarder. Hva er det målt i kroner? Hva er det man tror at man kommer til å ta ut når det gjelder Nussir-prosjektet? Og hvor lenge kommer det til å vare? Hvor mange kommer til å være ansatt og så videre? Nussir-prosjektet har til nå boret opp og påvist kobbermalm til en verdi av ca. 50 milliarder kroner. Og det er jo da verdier som per dag ligger i bakken.
det er de ressursene som det er påvist av en tredjeparts firma som verifiserer en forekomst. Så det er ikke bare noe vi tror, men det er noe som da er påvist av tredjepart. Og så vet vi jo at forekomsten er større, fordi den har ikke blitt avgrenset på boring. Så hvor mye større den er, det vet vi ikke, men den er sannsynligvis betydelig større enn det som i dag er verifisert. Og en sånn type forekomst, når vi da her i dag ligger på 72 millioner tonn malm, som er kjent, og med potensialet for mer, så betyr det at det er generasjonsperspektiv på driften. Sånn som vi kjenner nå, så er det jo halvannen generasjons utsikter, men det som er typisk for enhver gruvevirksomhet rundt om i verden er jo at man kjenner til malm for de neste 7, 8, 10, 9, 10 år. Og så letes det hele tiden da etter nye ressurser etter hvert som man driver. Så det å ha ressurser for 20 og 30 år foran seg, det er vel egentlig uvanlig. Og de fleste gruvene som vi kjenner godt i Norge, de kjent og kjære gruvene som vi har, de har jo stort sett hatt 100 års jubileum. Så i mange tilfeller så er det en langsiktighet på sånne bedrifter som er betydelig lengre enn det som er normalt i næringslivet og industrien i Norge. Og en sånn virksomhet vil jo kunne ha rundt 150 arbeidsplasser som da er på selve industriområdet, som jobber i det daglige med driften. Både fra entreprenører og fra våre ansatte, som er fast ansatte. Og så vil det jo i tillegg komme de som da skal serve bedriften og de ansatte og befolkningsveksten i nærområdet. Og undersøkelser fra Finland viser at det er en faktor på 2-3 ganger med antall personer som får jobb i samfunnet som følge av etableringen. Så da kan det jo bli noen hundre personer totalt i Vest-Finnmark i hovedsak. Og i en liten kommune som Kvalsund, så er det jo da kanskje litt enklere å forstå at man er så positive, blant annet i de politiske miljøene. Men dere snakker i Nussir også om bærekraftig gruvedrift. Og dere har uttalt at ambisjonen er å bli den mest bærekraftige, drive den mest bærekraftige gruvedriften i hele verden. Hvordan er det mulig, og hva legger du i begrepet bærekraftig gruvedrift, gitt det vi nå vet om mulig forurensning og beslaglegging av sjøgrunn og så videre? Ja, det første som jeg må si om det er at jeg ikke bruker ordet bærekraftig. Jeg er nok heller litt sånn negativ til bruken av ordet bærekraftig når det brukes litt sånn uhemmet i mange sammenhenger. Og jeg tror det er uklokt å bruke ordet bærekraftig, fordi folk har problemer med å forholde seg til hva det faktisk betyr, oversatt til sånn konkrete utfordringer med gruvedrift. Det som vi jobber mest med akkurat nå, er jo å se på muligheten for at Nussir kan bli den første gruva i verden som ikke har CO2-utslipp i det hele tatt, som utelukkende bruker elektrisk energi som drivkraft. Og samtidig så ser vi også på prosessløsninger som da bruker mye mindre energi enn det som er standard for kobbergruver rundt i verden. Så da, det vi da kan oppnå at vi både kan bli den første CO2-frie og da klimavennlige, hvis man kan si det, gruva i verden, og vi kan også bli en av de, eller kanskje den gruva i verden med lavest energibruk per tonn produsert. Og vi ser også mulighet for at vi kan bli den gruva i verden med høyest utnyttelse av det kobberet som finnes i fjellet. Altså at vi klarer å ta ut mer av det kobberet til et salgsprodukt med å ha mindre tap av kobber da, til avgangen som skal deponeres i Repparfjorden. Så det er jo utrolig viktige milepæler for oss som skal drive gruvedrift og synes det er stilig og kult å ligge i front. Og så er det jo viktig som
fyrtårn for bransjen, og at det kan inspirere andre bedrifter til å følge etter, og kanskje etter hvert at det da blir krav for andre bedrifter når vi har bevist at teknologien fungerer, og at det mulig å gå CO2-fritt. Hvor tid regner du med at arbeidet i gang? Vi nå i full sving med siste runder med det som går til det tekniske, med ingeniering og prosjektering. Vi har et digert leverandørmøte med oss alle leverandører som har meldt sin interesse for å være med på å gi inn tilbud og få kontrakt hos oss på Skyde den 28. mai. Det så langt meldt inn cirka 80 bedrifter som vil komme på det treffet. Og det vi ser for oss er at vi skal da kunne klare å få på plass kapital til oppstart i løpet av året i år, og få på plass forhåpentligvis at næringsdepartementet kommer ut med en positiv konklusjon på sin klage på konsesjon, og at vi også avslutter de tekniske forberedelsene og diskusjoner med leverandører i år. Og da, med alt det på plass, så kan vi starte opp utbyggingen neste år. Hvis dere får en positiv innstilling på klagen, og vi vet at der er, selv om lokalsamfunnet er på deres side, så er det mange som har meninger om Nussir. Er du en kynisk forretningsmann, Øystein Rushfeldt? Først og fremst så er nok jeg en veldig tydelig industrialist, så det er det som står mitt hjertet nærmest, det er å bygge og drive industri som skal være en positiv opplevelse for dem som jobber i bedriften og for samfunnet rundt. Sånn at jeg tror at ingen som kjenner meg kan skrive under på en sånn beskrivelse. Så, nei, jeg tror ikke kynisk forretningsplan passer veldig bra. Og så tror jeg også at de som kjenner meg i forhold til det her med at vi tar vare på samfunnet rundt oss og vi tar vare på miljøet etter beste evne, de vil kunne skrive under på det samme, sånn at når vi snakker om at vi skal stå opp for å sikre det som er av påvirkning mot laks, mot torsk og mot reindrift i Repparfjordområdet, så kommer vi til å gjøre det. Så lenge jeg sitter ved roret, så står jeg 100% ved de tingene som jeg har sagt. Og jeg har ingen planer om å selge aksjer og kjøpe Lamborghini eller noe sånt. Jeg synes det er spennende å være stor eier. Og så lenge jeg er aktiv og ønsker i selskapet, så vil jeg fortsette å være stor eier. Tusen takk for at du var med oss, Øystein Rushfeldt, daglig leder i Nussir. Silje Katrine Moltka er rådsmedlem i Sametinget og har politisk ansvar for næring, mineraler, miljø og klima. Sametinget har klaget til regjeringen på Nussir-vedtaket, og de mener at vedtaket som Nærings- og fiskeridepartementet har gjort, bryter med en rekke internasjonale og nasjonale lover og konvensjoner. Og Silje er med oss på telefon fra Oslo. Silje, tusen takk for at du er med oss. Kan du forklare oss litt mer om hva dette her egentlig handler om? Er det Nussir dere imot? Er det vedtaket dere imot? Eller er det gruvedrift på urfolksområder generelt dere imot? Akkurat dette enkeltprosjektet er et type prosjekt som har store og svært negative konsekvenser for flere samiske interesser. Det gjelder både reindrifter og det gjelder de sjøsamiske interessene i området. Og selvfølgelig også det med naturen og holdt på å si den risikoen som ligger i det å legge til rette for å slippe gruveavfall ut i fjorden, noe som vi mener kan ha store konsekvenser på veldig mange områder. Men hvis vi ser på, la oss ta reindriften først. Forklar oss hvordan vil det påvirke reindriften direkte at denne gruvevirksomheten etableres? Ja, det som er, det er jo for det første at denne virksomheten den ligger i et såkalt kalvingsområde. Og i denne fasen så er dyrene utrolig var for å kaste kalven, det vil si avvise kalven da. Nå er det jo noe som diskuteres selvfølgelig, men jeg må jo forholde meg til reindrifter som gir uttrykk for at dette er en vesentlig utfordring for deres næringsutøvelse.
Og det er det ene. Det andre er å sperre flyttevei, som gjelder flere distrikter enn bare ett, hvor veldig mange av flytteveiene er sperret allerede på grunn av annet arealinngrep som har vært. Det gjelder bygging av en 420 kilovolt linje, det gjelder etablering av stort hyttefelt, øvrige aktiviteter i området som hele tiden reduseres. Og vi har jo hatt mye industriutvikling allerede nå som gir en sånn smitteeffekt i distriktene når arealene blir mindre og mindre. Mm. Og samtidig så er det jo ikke til å komme bort ifra at vi har en vesentlig mineralpotensial i Norge og også i Finnmark. Er det mulig å etablere en strategi for hvordan man kan utvinne mineraler uten at man går på tvers med interesser som de du representerer? Altså det er jo en god del mineralaktivitet som allerede skjer i områder hvor vi har samisk næringsutøvelse i form av reindrift eller annen næringsutøvelse som kan være primærnæring eller annen. Utfordringen vi her i Norge, det er jo det at vi i dag har en minerallov som vi mener ikke holder en folkerettslig standard. Og det betyr at det er liksom uavklarte prinsipper som gjelder det her med kjøreregler for katt i et inngrep kan være av en sånn karakter at man må rett og slett avvise det her prosjektet. Da. Og det handler om veldig mye mer også selvfølgelig, men det her er blant de hovedutfordringene vi har på feltet. Da. Mm. Og så er det slik at dere, eller du representerer da det samiske, og så vet vi at det er mange andre som også har sterke meninger om prosjekter som dette, og da gjerne basert på rene miljøhensyn. Er det mulig, sånn som du ser det, å balansere kunnskap, fakta og følelse i en sånn kontekst som dette? Ja, jeg mener jo det at det er absolutt en viktig sak at vi har stor debatt omkring det her, og jeg tenker at særlig det argumentet om at det her er viktig for miljøet og for et grønt skifte, det synes jeg er ting vi er nødt til å være veldig bevisst på. Da. Det er jo veldig mange arealkrevende inngrep som nå etableres under den paraplyen at det her er et miljøtiltak, mens at for de samiske interessene så vil jo det innebære for mange at man ikke kan fortsette å utøve sin næringsvirksomhet i den form som har vært der, som har liksom gjort at man har bosatt seg i det området i utgangspunktet, og hvor liksom vi har en kulturell, den næringsutøvelsen, den støtte språk- og kulturutøvelsen for oss som et urfolk. Da. Mm. Så det her er jo en type diskusjon som er veldig viktig å ta, nemlig hvilke type miljøtiltak skal man gjennomføre, og hva slags effekt er det man kan få ut av de her type tiltakene, og så må man være ganske sikker på at den ødeleggelsen det medfører, at det er noe man rett og slett man må være. Man kan ikke ha det sånn at det er en evig diskusjon at det her er de fotavtrykkene og de konsekvensene de inngrepene har, at det skal liksom bare være noe som man bagatelliserer eller overser. Mm. Men dere føler at det blir bagatellisert? Jeg vil jo si det sånn at det er jo en levende debatt vi har, men det utfordringen er jo at vi ikke har et ordentlig rammeverk, og da blir jo veldig mye ut av det her. Det blir jo på en måte en diskusjon som er fundert på, ofte så kan det jo fremstå som veldig følelsesdrevet da. Men jeg har lyst til å understreke at det er en universal problemstilling og så gjelder urfolk over hele verden. Så et argument jeg har hørt som provoserer meg veldig, det er jo det at man sier at jo, sammen, dere er nødt til å godta liksom at man må offre liksom den her interessen eller det næringsgrunnlaget deres. Fordi husk på hvordan andre urfolk har det i verden når det er gruvedrift som er der. Da kan det jo virke som om at man tror at det blir slutt på gruvedrift i andre deler av verden hvis vi bare offrer oss selv på en måte. Det er jo slett ikke tilfelle. Det som skjer i dag, det er jo det at denne kampen om arealene internasjonalt i urfolksområdet, den er tilspisset. UD innrømmer at de er bekymret for den økende grad av forfølgelse og
ja, rett og slett voldelig forfølgelse av urfolksaktivister og menneskerettsforkjempere verden over. Og i bunnen av det her, det det bestandig det her spørsmålet om, man kan si, bruken av arealer da. Og det jeg kan si med stor sikkerhet etter å ha vært på FN-møter og internasjonale møter, det jo det at de overgrepene som skjer mot urfolk i andre deler av verden, de slutter absolutt ikke med at vi taper her i å bli hørt på de grunnleggende rettighetene. Tvert om så understøtter det nemlig det at man kan fortsette å overkjøre urfolk i andre deler av verden, når selv vi som lever her med et visst rammeverk ikke blir hørt når en sak kommer på spissen. Men samtidig så er det jo sånn, hvis jeg skal sette det litt på spissen, at verden trenger mineraler, og her i Nussir-tilfellet så snakker vi om kobber. Verden trenger mer kobber. Noen sier at vi trenger mer kobber for å kunne bli mer miljøvennlig eller bærekraftsorientert på sikt. Er det ikke litt urettferdig at vi på en måte skal være fritatt for å drive kobberutvinning, mens andre deler av verden skal på en måte fremskaffe alt det kobber som verden trenger? Ja, det er jo flere ting jeg synes er interessant i måten du stiller det spørsmålet. Det ene er jo at det liksom skulle være en sånn internasjonal dugnad vi har gående, der vi liksom deler på det her med å prøve å få frem kobber som en sånn solidarisk, gjensidig handling som verdenssamfunnet er enige om at det gjør vi bare for vi er i nød. Nei, det her er jo, det er jo industri, det er jo næringsutvikling og marked de snakker om i bunn og grunn, og det er private aktører som kommer inn, og de er ikke... De behøver ikke å være lokale. En fjerdedel av de aksjonærene som er knyttet til det her NOSI-prosjektet nå i denne fasen, nå er det jo bare det å innhente myndighetstillatelse man driver med. Og det er jo en stor jobb. Men vi forventer jo at man vil selge det selskapet til noen som er i stand til å ta og overta det her og drive den gruva som er spesialister på det. For sånn er denne type næring da. Det er sånn at vi må jo ikke være naive med tanke på det spørsmålet at det er det er jo ikke noe sånn internasjonal dugnadsprosjekt vi snakker om. Vi snakker om næringsinteresser, og vi snakker om det å tjene penger. Og der er vel regelen, så vidt jeg skjønner det. Det er ikke sånn at jo mer du pøser ut i markedet, jo bedre pris får du for det. Nei, det kan jo være fordelaktig å sitte med en reserve hvis det er sånn at denne reserven blir brukt opp. Da. Så vil jo formodentlig prisen stige jo mindre det. Det er jo det jeg har skjønt ut av markedsmekanismene, men så det betyr jo egentlig i all hovedsak at hvis du skal ha et prosjekt som er bærekraftig og lønnsom, så må du være i stand til å ivareta alle aspekter ved et sånt type prosjekt, og det her prosjektet sånn som det er i dag, så er det jo i nedre marginer for det selskapet selv har lagt opp som en kalkyle for lønnsom drift med de markedsprisene som har vært på kobber de siste 8 årene. Så sånn sett så vet jeg ikke hvordan jeg skal respondere på akkurat det der med at det må ikke vi bidra. Ja, vi må jo bidra, men vi kan jo ikke bidra med at vi selv imploderer eller ødelegger grunnlaget for den samiske kulturen i all overskuelig fremtid. Vi må jo være sikre på at kulturen har et grunnlag, at vi får utøve den, og at vi kan ivareta det som er helt unikt i Europa, nemlig en av de siste nomadiserende næringsutøvelsene vi har med så lange røtter helt tilbake i tida. Samisk kultur og livssyn handler om å tenke konsekvenser langt frem i tid. Og i den siste tiden så er jo bærekraft blitt veldig viktig og veldig omtalt. I det perspektivet, hvordan tenker du at vi bør utnytte de naturressursene vi har og videreutvikle det samfunnet vi lever i på en bærekraftig måte? Hvordan bør vi gå frem for å få til det? Ja, det som jeg registrerer, det er jo det at FN sine eksperter, de tar jo til ordet for å høre på urfolk og, i forbindelse med forvaltningen av naturressurser. Og årsaken til det er vel kanskje, det kan jo være mangfoldig, men det er vel en konstatering av et faktum at vi har vært i områder, til stede i områder over så lang tid, og levnet så få spor etter våres livsutøvelse, at det i dag er det områder man er opptatt av å verne, ikke sant, som en del av det å opprettholde et visst naturmangfold. Så da må vi jo kunne konkludere at denne type livsførsel, den skaper ikke, har ikke nødvendigvis vært sånn drivende i forhold til en del av de utfordringene vi står overfor i dag. Jeg pleier å si det sånn at vi må vel antagelig tenke igjennom hva vi legger i ordet i begrepet utvikling. Der opplever i alle fall jeg at vi har ganske ulikt syn når vi setter oss ned og diskuterer rundt bordet, spesielt på næringsfeltet.
Fordi at på samisk så har vi et begrep om å, og liksom, at man klarer seg. At det en tilstand av lykke. Når du har så mye at du klarer deg på en, godt, på en god måte, så det også en, en tilstand man kan, som menneske, så kan man lengte etter det. Det vil si, hvis du har mat, du har et hus, du har din familie, du har en viss mulighet til å liksom skape, få til ting som du er opptatt ut av, så har du liksom noe som er veldig bra. Og utvikling behøver ikke å være sånn at du skal på en måte ha mer og mer. I den diskusjonen der vi ofte hører utviklingsbegrepet brukt, så jo det, det handler om å tjene mye mer penger, eller få mer. Og jeg tenker tilbake at den her, det ikke mange generasjoner siden den her type velstandsutvikling vi har i dag med ny iPhone til jul hvert eller annet hvert år, at vi har mange kjøretøyer, at vi har flere bosteder og hytter, fritidsboliger og store hus. Det ikke så lenge siden det her var en helt ukjent tanke. Sånn at vi har vent oss til, og det gjelder jo samer og andre, vil jeg tro, en levemåte som utfordrer verdens bærekraft. Og jeg tenker på også det faktum at 86% av verdens befolkning aldri har satt sine bein i et fly. Så det liksom 24% av verdens befolkning som belaster liksom verdens miljø med utstrakt flyging da. Jeg skal ikke si vi skal ha flyskam, for vi må fly for å kunne gjøre en del ting, så det helt åpenbart. Men jeg tenker på å redefinere hva det her med utviklingsbegrepet innebærer, og så tenker jeg det andre må jo være en refleksjon over hva det skal være å være lykkelig. Og det er en type diskusjon som jeg tror politikere ikke kan, vi kan ikke bidra til det alene, men jeg ser bare de yngre generasjonene at deres livsglede, den behøver ikke være koblet nødvendigvis opp i det å ha mer og mer. Mange av dem finner en stor glede i å bruke ting om igjen, finne nye måter å bruke materialet på som vi allerede har liksom tatt for oss av. Jeg tror de verdiene er viktige å tenke på nå i møte med klimaspørsmålet. Ja. Det starter og stopper kanskje hos forbrukeren selv. Det høres ut for meg som at vi også bør lage en podcast om bærekraft, og at du absolutt bør være en av gjestene våre der. Tar du den utfordringen? Ja, jeg stiller opp, det gjør jeg. Takk skal du ha. Du har hørt på Nord-Norge i verden. Mitt navn er Stein Vidar Loftaas. Musikken du har hørt er laget av Emil Karlsen, og denne podcasten er produsert av Sparebanken Nord-Norge i samarbeid med Helt Digital. Vi høres i neste episode.